fyr på. Og hvor lenge skal folket leve i den trua at de som eier navn og personnummer? Du er nummer én i køen. Så da, da kommer Riksadvokaten. Vi svarer på den. Ja, hallo. Hei, det er Guri Vente hos Riksadvokaten. Ja, hei, sånn. Du hadde ringt, skjønte jeg. Ja, stemmer det. Det er frilansjournalist Ola Nordmann som ringer. Jaha. Hei. Jeg hadde litt dialog med en Bjørn K. Soknes i Trøndelag. Ja. Og vært mye sånn frem og tilbake i forbindelse med en konsesjon full makt. Selvfølgelig, fordi at... Jeg tror ikke jeg kan hjelpe deg, rett og slett, ja. Fordi jeg skjønner ikke dette med konsesjon og rett til å bruke og så videre, så... Det er kanskje derfor du ikke har fått svar, fordi at folk skjønner ikke helt hva du er ute etter. Nei, men jeg kan forklare deg litt nærmere da. Når du blir registrert i statens register, så registrerer jeg med en juridisk person, et rettssubjekt. Og så lenge det rettssubjektet er eid av staten. Ja, men da, ja, jeg liksom faller allerede der, ja, at det er noe som er eid av staten. Ikke sant? Så det, jeg tror vi... jeg er litt usikker på om du klarer å forklare meg hva som er vår... hva det er du er ute etter at vi skal mene noe om. Ja, når fødselsattesten er eid av staten, og informasjon på fødselsattesten, det vil si navn og personnummer, så trenger den jo en fullmakt til å bruke navn og personnummer. Det er helt ukjent for meg at vi trenger noen fullmakt til det. Ja. Jeg vet ikke om det er feil koblingen allerede der. Å nei. Hvis du har opphavsrett på noe, sånn som staten men, har på alle navn og personer. Navnet ditt kan du nok bruke uten at du får en fullmakt til å bruke det. Kan du ordne med den fullmakten? Nei, du kan bare bruke ditt eget navn. Nei, men det er jo copyright beskyttet. Da må jo du... du er... Nei, men du, dette ble veldig rart. Dette skjønner jeg ikke noe. Jeg tror da får du nesten skrive og forklare litt mer, og så kan du sende det til postmottaket vårt. For dette ble veldig uklart. Jeg klarer ikke å svare noe mer, for jeg skjønner ikke hva du snakker om. Så beklager det. Ja, men det er jo ikke noe vanskelig, da. Jo, for jeg skjønner ikke hva du snakker om når man skal ha en fullmakt til å bruke sitt eget navn. Ja, men det er jo ikke ditt navn. Og copyright og så videre, det er helt ukjent for meg. Så lenge staten eier det, så er det ikke ditt. Jeg skjønner jo at det er vanskelig å oppfatte. Ja, men jeg skjønner ikke at staten eier det, så jeg tror kanskje ikke det er riktig. Men når jeg sier det at staten eier det, så kan du nå sjekke opp. Men hva har dette med strafferett å gjøre? Jo, det har jo det at når dere skal skal dømme en juridisk person, et rettssubjekt, et selskap. Ja, det er domstolen som dømmer da, men når vi tar ut en tiltale, mener du, for eksempel? Ja, når dere tar ut en tiltale på et selskap, så er det selskapet eid av staten. Det er jo staten som er selskapet.
ulike ikke-statlige selskap? Staten eier jo alt som er i deres register. Navn og personnummer er jo i deres register. Nei, men du, dette er jo ikke riktig. Vi har litt et ulikt utgangspunkt for... Hvis du har sjekket opp om det er riktig eller ikke, så har jo saken vært løst, for det er jo der, allerede der kriminelle handlinger starter. Ja, dette er veldig uklart for meg, så jeg klarer rett og slett ikke å hjelpe deg. Ja, men når du bruker en annen manns bil uten fullmakt, Så gjør du en kriminell handling. Og samme er det jo med navn og personnummer. Så lenge det er staten sitt, og du ikke har fullmakt til å bruke det, så er det også en kriminell handling. At vi tar ut en tiltale og bruker det navnet? Er det du tenker, eller hva er problemet? Når dere tar ut en tiltale, ja. Så er det en tiltale mot et statseid selskap. Navn og personnummer er staten som eier. Ikke hvis ikke staten eier selskapet, nei. Da er det ikke et statlig selskap. Det er jo staten som eier alle navn og personnummer, så blir jo det... Nei, men det er jo feil. Da kan du, hvis du tenker at det er sånn, så kan jeg si at sånn er det ikke. Kan det komme et skrive på det da? Nei, du, det er ikke vi som eier det regelverket der. Du kommer med uttalelser som du ikke kan dokumentere skriftlig, er jo ganske skremmende. Ja, nei, men det... Det får være greit i denne sammenhengen. Ja, men hvis... Ja, men det er jo en hel befolkning som blir lurt og tror at de er en juridisk person. Et rettssubjekt. Men du, vi kommer ikke noe videre. Så beklager, jeg kan ikke hjelpe deg. Ja, men blir det litt feil da, at dere pålegger en hel folkemasse til å være et rettssubjekt? Vi pålegger ikke noen noe som helst. Altså når vi tar ut en tiltale, så tar vi ut en tiltale med selskap eller privatperson. Vi trenger ikke noen fullmakt til å gjøre det. Nei. Det ligger i rettssystemet det at vi kan ta ut tiltale mot et foretak. Ja, men hvis det mennesket da ikke vedkjenner seg å være den juridiske personen, det vil si navn og personnummer som dere tar tiltale mot... Så kan jo, da har ikke dere en sak, eller? Da er det et spørsmål om man har tiltalt rett person eller ikke. Det er jo et annet spørsmål om staten eier navnet og så videre. Ja, men du vet han Lars N. Aaby i Skattedirektoratets folkeregistrering, og Harald Hammer. De har jo også fått... Lars N. Aaby fikk jo uttalelsen der da, og han sier jo at det er Kongeriket Norge som eier navn og personnummer. Det er jo derfor hele saken her kommer opp. Men jeg kan ikke hjelpe deg noe mer enn noe før det. Nei. Det var så langt vi kom. Ja, for hvis den sammenligner med FNs verdenserklæring artikkel 6. Du får forske litt videre. For der står det jo at hvert menneske har krav på å bli ansett som et rettssubjekt. Og krav er jo ingen tvang. Men du, dette kommer ingen vei med. Så nå får vi bare avslutte her. Ja, men hvis du tvinger dere folk til... Ja, sånn er det jo med våres høyeste statsansatte som jobber
faktisk, for det er jo det er ganske skremmende. Så jeg fikk jo en liten smakebit på hva riksadvokaten hadde å si. Så får dere ta til vurdering selv. Fortsatt en fin dag. Kjøp av. Når man går på restaurant blir korridoren alt for trang. Nordmenn er gale!